Vendepunkter. La oss se på følgende tredjegradsligning, som den samme tredjegradsligningen som vi har sett på en tidligere video. Og la oss her regne ut den andre deriverte, tegne fortegnskjema for den andre deriverte, tegne f av x og markere på figuren når den andre deriverte er positiv, negativ og null. Så la oss starte med oppgave A og finne den andre deriverte. Da må vi først finne den første deriverte, som er å derivere denne 3x i andre minus 3 halve gange 2x minus x derivert av dette er 2. Og da kan vi stryke den toeren der, og vi står igjen med 3x i andre minus 3x minus 2. Og dette svaret er også konsistent med det vi fikk i en tidligere video. Og for å finne den andre deriverte da, så deriverer vi den første deriverte en gang. Og da får vi 3 ganger 2x minus 3. Faktoriserer den her ved å sette 2 ganger 3, også 6 utenfor. Og får da x minus en halv. Da har vi funnet et uttrykk for den andre deriverte. Og dette her er altså på faktorisert form. Faktorisert form. Faktorisert form fordi at det er en faktor gange en annen faktor. Og det er veldig hensiktsmessig når vi i neste omgang skal tegne et fortegnskjema for f av x og diskutere når den andre deriverte er positiv og negativ og null. Så la oss plotte funksjonen. Og den ser sånn ut. Da har vi altså funksjonen her, den tredjegradsligningen, som ser sånn ut, som vi kjenner igjen fra en tidligere video. Og den andre deriverte har altså et nullpunkt ved x likt en halv. Og det er jo en her, her er 1, da blir en halv der, så der er den andre deriverte lik null. Så hvis vi ser litt på den her og tegner opp et fortegnskjema, så ser vi det at dette leddet her, x minus en halv, det er jo negativt når vi er nedenfor en halv, og positivt når vi er ovenfor. Og f derivert da, den andre derivert av x, det er jo bare 6 ganger det der. Så i forhold til fortegnet, så blir det sånn som dette, at den blir negativ her og positiv der. Så da kan vi tegne en sånn grov prinsippskisse at det går ned og opp. Og da ser vi at til venstre for en halv, så den andre deriverte er negativ. Til høyre for en halv, så den andre deriverte er positiv. Det betyr at når den andre deriverte er positiv, så sies f å være konveks. Og når den andre deriverte er negativ, så sies f'en å være konkav. Så la oss se litt på det her og markere vendepunktet. For hvis vi igjen ser på situasjonen der det er en maur som kryper oppover her, så ser vi da at stigningstallet her, altså den andre deriverte, er negativ. Og grunnen til det er det at vi er tross alt, det blir mindre og mindre positiv, slik at vi er på vei feil retning, kan du si, med den andre deriverte. Slik at der er vi, det blir liksom mindre og mindre positivt, men akkurat når vi kommer der, så skjer det en liten ting, og da er vi på vei oppover igjen. Da går det liksom rett vei på en måte, selv om vi er på vei nedover her, så er altså den andre deriverte, altså stigningstallet til stigningstallet, det er nå på vei opp igjen til høyre for en halv. Da går det på en måte rett vei. Så her er et vendepunkt. Vende PKT. Og et vendepunkt, det er der den andre deriverte lik null, og det er det altså her for x lik en halv. Og det ser vi rett og slett ved å stirre på den faktoriserte versjonen av den andre deriverte, at x lik en halv gir lik null. Og det foregår akkurat der, for der går altså den andre deriverte fra å gå litt nedadgående til å begynne å gå oppover igjen. Dette kan vi summere opp i en setning når det gjelder vendepunkt, som ser sånn ut, at dersom den andre deriverte i et punkt A er lik 0,
och skifter fortegn för detta punkte, så är det ett vändepunkt. Och det ser vi här att här det är inte bara det att den andra derivaten är noll, man måste också skifta fortegn och det ser vi att den gör där för den går från minus till plus. Så detta är ett vändepunkt för vår funktion f av x. Så ett vändepunkt är också karakteriserat vid att den dubbelderiverte skifter fortegn i detta punkte.